har ikke tid, jeg må gå. Må rekke Hotel Cæsar nå. Må få med meg reprisen, jeg gikk glipp av episoden fra i går. Har aldri vært så hekta siden Kolargo var teddybjørnen vår. Så nå sitter hele slekta og venter spent på klippa fra i går. Hva er løgn, hva er sant? Etter at Anker Hansen forsvant. Alle skylder på hverandre, og selvfølgelig er det ingen som tar feil. Spør du meg, så er det bare bigamisten Åge som har peil. Men nå tror jeg jaggu at den har fått litt for mye vind i sine seil. God dag og velkommen til Hotel Cæsar. Hotel Cæsar, et hjem for deg og meg. I resepsjonen der står Alex, Benedikte, hun henger i barn. Jens August og Juni har en skummel plan. Og stakkars Ninni prøver å skjule at han er på vei. Ja, Hotel Cæsar, et hjem for deg og meg. Gi meg tid, gi meg ro. Nå tuner jeg inn på TV 2. Hvis du først har fått opp øya for Mercedes, er det alt for sent å snu. Der hos deler stakkars Rolf, som spør alle som besøker, hvem er du? Og som ikke veit at han blir millionær om han tar den inn til sin fru. Men nå er det fredag igjen, og det verste jeg veit med den er at jeg må vente hele helga før jeg kan få noe svar på om Loke er i livet, eller hvilken Anker Hansen som blir far. Men når mandag kommer, sitter jeg igjen foran TV-en sterk og klar. God dag og velkommen til Hotel Cæsar. Hotel Cæsar, et hjem for deg og meg. I resepsjonen der står Alex, Benedikte, hun henger i barn. Jens August og Guni har en skummel plan. Og stakkars Ninni prøver å skjule at han er på vei. Ja, Hotel Cæsar, hjem for deg og meg. God dag og velkommen til Hotel Cæsar. Hotel Cæsar, et hjem for deg og meg. I resepsjonen der står Alex, Benedikte, hun henger i barn. Jens August og Juni har en skummel plan. Og stakkars Ninni prøver å skjule at det er på vei. Ja, Hotel Cæsar, et hjem for deg og meg. Ja, Hotel Cæsar, et hjem for deg og meg.